Hei, og velkommen til modul nummer to. I denne modulen så går vi mer inn på konsultasjonsmodellen. Og ser på hva slags type kunder du ville tilbudt dine tjenester i en sånn type bedrift. Og det vi ønsker å se på da, er de lette versus de vanskelige kundene. Altså hvilke lette Kunder er utrolig lett å få og utrolig lette å hjelpe med deres problem. Og hvilke typer kunder er langt vanskeligere, men samtidig som de er langt vanskeligere, så vil de øke, eller vil de ha større sannsynlighet for at du kan hente mer penger hos de vanskelige enn de lette. Den videoen her vil bli relativt kort, men han går i dyp måte inn Og gir deg en retningslinje på hva slags type bedrifter du kan hjelpe innenfor konsultasjonsmodellen. Litt senere så vil vi gå igjennom modellen for kursvirksomhet. Men la oss først gå gjennom konsultasjon. Så vi starter med de lette. Målet med konsultasjon er egentlig at du tar den kunnskapen du har i markedsføring, som du vil lære i neste modul. og... Bruker det hos bedrifter og hjelper dem med det de ønsker å oppnå. Og Det som er typisk, det er at de aller fleste bedrifter har lyst på flere kunder. Og de lette bedriftene å hjelpe da, er bedrifter som tannlegekontorer, fysioterapeuter, kiropraktorer og treningssentre. For tannleger Altså, det som er, er at disse type bedriftene eller, eller treningssenteret, er eh, noe folk bruker. Det er noe folk må bruke. Ikke nødvendigvis treningssenter, men tannleger, fysioterapeuter og kiropaktor. Folk går til de her uansett. Det er et behov som ikke vil forsvinne, fordi folk får hull i tenna. Folk får overbelastningsskader. Folk får låsninger i rygg. Og som et resultat av fysioterapi og kiropaktor, så blir man som regel sendt på sånn opptrening, og det er da ofte typiske treningssenter. Så Det som er typisk, eller det som kjennetegnes gjennom tannleger, fysioterapeuter, kiropraktorer og treningssentre, er at det er noe folk bruker. Det er som dagligvarer, det er som et forbruksvare. Det er noe folk hele tiden bruker, og fortsatt kommer til å bruke. Og Når behovet for disse tjenestene er såpass stor, er det bare egentlig en konkurranse om eksponering. Og det gjør at, det å tilby markedsføringstjenester til slike typer bedrifter vil være veldig lett fordi din eneste jobb er egentlig bare å få folk til å komme til det stedet istedenfor det andre stedet. Og dette gjør at markedsføring blir veldig lett, spesielt på Facebook når du kan drive med re retargeting osv., som vi også går mer i dybden på i, i neste modul, som er hvor vi går gjennom Facebook Ads Manageren. Og så har du de vanskelige kundene. Og det er typisk nettbutikker, byråer og eiendomsmeglere. Uh, og du kan tenker jo med en gang at dette her er en mye mer omfattende type tjenester. Nettbutikker er vel den letteste av dem. Uh, men der har du igjen det med at du må finne riktig målgruppe. Du har nødvendigvis ikke et produkt som folk kan, uh, kjøper, vet at de har behov for, uh, og som uh, Apple-gründeren Steve Jobs sa at kundegrupper, eller fokusgrupper, er det noe av det dårligste som er, fordi folk vet ikke hva de har lyst på. Så det er Nettbutikker kan være veldig komplisert, med mindre du starter en hype-nettbutikk, hvor du bare kjøper, kjører produkter og pusher produkter som ikke nødvendigvis er av god kvalitet, men som har hypet opp som f.eks. i dag, nå i 2017, så er fidget spinners utrolig populært. Og det er en jeg har snakket med, som selger for millioner bare av fidget spinners. Så nettbutikker kan være veldig komplisert. Og så har du byråer som er igjen vanskelig, fordi det er ofte business to business eh, mellom bedrifter, og ikke business til forbruker. Og når det er på denne fronten, så er markedsføring mye, mye vanskeligere. Og det er mye mer manuelt enn automatisert. Og så har du eiendom som igjen også er komplisert. Det er store summer det er snakk om, og så er det også vanskeligere å ta og drive markedsføring mot folk som ser etter bolig, enn de som ser etter en tannlege. Så det er veldig variasjon mellom hva slags kunder som er lette, og hva slags kunder som er vanskelige. Og det jeg snakker om da, er hvor vanskelig er det å få det resultatet de ønsker. Tannleger og kiropraktorer er langt lettere enn nettbutikker og byråer. Et eksempel på dette er et tannlegekontor jeg hjelp fra, eller hjelper. Øh, med, Hvor vi da over to måneder fikk dem 66 nye kunder, og Det var en stor oppside for det tannlegekontoret, og det hjalp det masse. Og dette skjedde bare over to måneder, og det var en enkel og rask prosess hvor ting ble satt opp og det ble brukt egentlig veldig lite tid på. Så det er avhengig av hva du egentlig ønsker, så kan du gå for ulike typer og hjelpe ulike typer bedrifter, enten om de retter det vanskelige eller er avhengig av målet ditt. Ønsker du å ha høy profitt per kunde, så er det mer de vanskelige som har mer kompliserte prosesser for å nå målet. Men om du ønsker noen som hvor du kan ta mange kunder, og det er veldig raske og standardiserte prosesser for å nå målet, så kan du gjøre det. Dette her er som sagt bare noen eksempler som på de lette og de vanskelige, og er Problemet med blant i dette her er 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 at det det veldig stor konkurranse om for markedsførere og fysioterapeuter og fysioterapeuter Så det er mange som konkurrerer om disse kundene, og det gjør det gjør igjen vanskelig for deg, men du kan sikkert komme på å finne noen som som er interessert, som allerede ikke har blitt bombardert av forespørsler fra markedsførere. Så det jeg ønsker at du skal ta med ut av det her, er at jo mer spesialisert de som driver bedriften her, jo mer sannsynlig er det at de ikke har tiden selv, eller kunnskapen selv til å utføre markedsføring. Og Det er typisk bl.a. med tannleger. Det det de er så spesialiserte på sitt fagfelt at de har null peiling på markedsføring. Og da de har null peiling på markedsføring, så vil ikke de ikke optimalt klare å drive markedsføring selv. og da vil det være mer interessant for dem å outsource det til bl.a. en som deg, som driver din egen, og som er spesialisert, eller som har kunnskap innenfor det feltet? Og det er ved å ta denne approachen og den tilnærmingen når du skal pitche deg inn, som gjør, og gjør at det blir mye lettere for deg å komme inn til slike bedrifter. Det var denne videoen, eller denne leksjonen, og i neste så går vi mer inn på hvor det går mer inn på hvordan konsultasjonsbedriften fungerer. Så jeg ser deg i neste leksjon. Takk for nå.